For en stund tilbake hoppet Niklas Stambråten over en Audi R8 I 150 km I timen. Pussy style. Vi har tenkt å få Vettle til å gjøre det samme over en Candale. Den 10 cm høyere. Vi skal kjøre I 50 km I timen. Og han skal ta salto. Åh, det var godt. Det startet jo med at jeg og Tobias satt på gutterommet I Sverige da, og kom over den videoen hvor Niklas Strambråten hopper over en Audi R8. Jeg synes ikke det var så spektakulært, altså, så jeg kunne gjort det over en sykkel og skulle tatt salto I stedet. Da ble det en liten greie ut av det, og nå skal jeg hoppe. Fint å ligge på hjul. Nei. Først og fremst så synes jeg vel egentlig han en stor idiot som tenker på det her. Det driter jeg I. Han får gjøre hva han vil. Fy faen, den neglet du! Jævlig bra!